Foreløpig leder i VM i mariekjekkspising, fortell. Nei, det var kult det, altså, å ta ledelsen. Hvor mange klarte du? Jeg klarte 12 stykker på 3 minutter. Var det noe spesiell taktikk? Det var ikke svelge så mye, for det ble veldig tørt. Så ikke bruke tid på å svelge, det var bare å dytte i og ha det i munnen. Eivind, 8 mariekjeks på 3 minutter, fortell hvordan det gikk det. Du, jeg trodde jeg hadde stor produksjon av, i mine spyttekjertler, men det merket jeg, de var bemangel. Det var så turt at... Fy! Det var så turt. Er du klar? 5, 4, 3, 2, 1, spis! Det er ganske tørt inn i kjeften der, også når du får i deg såpass mange og et den med begge hendene, det liker jeg. Der er 3 minutter, og da klarte den. Da klarte jeg greiten 7. Greiten 7. Der, noen vil si det er galskap, vi kaller litt det. Se der, han fikk litt bollesjakk her, det er lov da. Der var 10 og ute. Yes. Mange klarte den. 12. Den kom til 13. Klarte 13. Oi.